Hei sånn, det nærmer seg sesongstart for Kolstad-guttene. De ser ordentlig gode ut i år, og de planer om å hevde seg helt i toppen av norsk håndball. Og vi gleder oss til ny sesong. Dessverre, på grunn av korona, så får ikke vi mer enn 200 tilskuere i år. Sånn er det, vi håper det blir flere etter hvert. Men samtidig så er det utrolig viktig for oss at vi tar korona på alvor nå. Vi ønsker å ta vare på publikummet vårt, og ikke minst spillerne og støtteapparatet. Derfor så har vi sammen med faste reklamepartner bestemt oss for at vi skal desinfisere halen. Det betyr både tribuner, garderober, vrimleområder, alt sammen, for at du skal være trygg når du kommer på kamp. Vi håper på at det blir en artig sesong, og ønsker deg velkommen på kamp i Kolstad Arena. Hei sann, det her Atle Silvenius fra faste reklamepartner. Vi en stolt samarbeidspartner med Kolstad, har vært det flere år. Og når denne koronatiden kom, så har vi fått agenturet på et kjempespennende produkt som heter for Analyte. Og Analyte er da godkjent av norske helsemyndigheter mot covid-19, SARS, salmonella og andre typer virus. Og det fine da, det er at vi da gjennom en såkalt fogger kan da komme ut med produktet her på en enkel og rask måte, som gjør at vi da sikrer at publikum og spillere og dem som jobber her er trygg for at vi har desinfisert alt som er fellesområder.